ja, mediebransjen var en av de bransjene som kanskje først tidligst merket den fulle kraften av digitaliseringen. Så ja, jeg skal snakke om midlertidighet, men jeg vil snakke mest om hvor vi står nå, den konteksten vi opererer i. Jeg tror at noen av våre erfaringer også relevante utenfor mediebransjen. Da jeg begynte som journalist i dette yrket i Agderposten, så var det med skrivemaskin, rettesatt. Jeg måtte rekke bussen klokken 4 hver dag, sende manuskriptet. På rutebilstasjonen i Arendal stod det et bud, tok imot manuskriptet og løp opp til redaksjonslokalet. Siden det har den digitaliseringen endret, jeg vil si, alle sider av mediebransjen. Før hadde jeg en avis som Agderposten eller Aftenposten tilnærmet monopol i sitt distrikt. I dag kan vi alle nå all informasjon i realtid, uansett hvor den produseres. Annonsørene som før hadde kun en håndfull arenaer til å annonsere, kan i dag fritt velge mellom 10.000 vis. Aftenpostens annonsinntekter ble halvert på 20 år. De største norske annonsepengene går i dag ut av landet. De går til USA, til Google, til Facebook. Skattlegges heller ikke i Norge, og ingen av disse selskapene har utgifter kostnader til journalistikk. Og annonser som før ble plassert i et produkt, Aftenposten, går i dag til digitale målgrupper. Kvinne 39 i Buskerud med hytte. Det åpenbare før kom ut to ganger i døgnet. Nå forventer dere at vi oppdatert hele døgnet. Og leserne, de deler informasjon. De vil bidra selv. De lager innhold, og alt gjør de på mobilen. Jeg tror ikke noen av de formalistiske verktøyene jeg brukte i Agderposten, muligens bortsett fra kulepennen, som fortsatt den beste til å klø seg bak øret, så ikke noen av de eksisterer i dag. Og de endringene vi har vært gjennom på relativt kort tid, de skal dere nå gjennom. Vi skal alle gjennom de. I det private, også offentlig sektor. Selskapet Uber har på få år vokst til å bli den ledende globale aktøren innen taxinæringen. De eier ingen biler. De ansetter ingen sjåfører. De har kun en mobil applikasjon. Men brukerne opplever en trygghet og en kvalitet de ikke får på taxinæringen. Og folk som eier en bil og skal til jobb, de logger seg inn og er taxisjåfør på vei til jobb. Eller i fritiden, eller på heltid. Bak Aftenpostens nyhet i dag om at Meteorologisk institutt nå må kutte i staben, aner vi konturene av noe vi vil se stadig mer av. Jeg vil tro at også det faget i større og større grad handler om å bearbeide, tolke, presentere enorme datasett. Har dere forresten lagt merke til hvor presis værmeldingen er blitt, også helt lokalt? I boken The Second Machine Age, Work, Progress and Prosperity in the Time of Brilliant Technologies, argumenterer teknologitenkerne Erik Brynjolfsen og Andrew McAfee
for at de kun står ved begynnelsen på den digitale revolusjonen. De peker på tre faktorer. Datamaskinens kraft og hastighet øker eksponentielt. Grovt forenklet blir de dobbelt så kraftige annethvert år. Det vanskelig å fatte rekkevidden av det, men et interessant eksempel at en helt vanlig mobiltelefon i dag har langt større kraft enn den mest avanserte bærbare Mac'en for 10 år siden. To, internett koble informasjon, tjenester, sensorer og datakraft sammen i realtid, og den opplever grenser og gir oss alle tilgang på verktøy, ideer, tjenester, nesten gratis. Terskelen for å starte noe nytt blir lavere måned for måned. Og den tredje faktoren det forfatterne beskriver som den kombinatoriske kraften. Stadige digitale teknologiske nyvinninger kombineres i det digitale. På kryss- og landegrense, men også fag- og produktgrense. Derfor har vi i dag telefoner som vi bruker til nesten alt annet enn å ringe. Derfor har vi de siste årene sett for fullt sett selvkjørende biler, eller at du nå kan snakke mobiltelefonen på norsk, og i den andre enden kan du høre oss på spansk eller fransk. Og det er nå det begynner. I dette landskapet som vi alle en del av, kan Aftenpostens utfordringer grått skisses i tre dilemmaer. Samtidig som våre inntekter faller, øker lesernes forventning til det vi skal levere. De vil både at vi skal være gode med Aftenposten, men også at vi leverer digital journalistikk og tjenester i verdensklasse. Samtidig som vi må kutte kostnader, ja, vi blir stadig færre, må vi finne rom til å investere i ny kompetanse for å kunne nyttiggjøre oss teknologi og data til å lage den beste journalistikken og de beste produktene. Og mens de skarpeste hodene i mediebransjen før var attraktive kun for en håndfull andre mediebedrifter, så rekrutteres de nå av PR-byråer, organisasjoner og bedrifter. Det enkelt å starte for seg selv. I dag koster det ikke en milliard å starte en ny mediebedrift. Aftenpostens svar har ikke vært å bruke mer midlertidig arbeidskraft. Tvert imot bruker vi mindre enn før. I en tid som krever ekstrem omstilling, det disse tingene vi jobber mest med som bedrift. Holde på og utvikle de beste medarbeiderne, altså være en attraktiv arbeidsplass. Finne rom og få inn ny og nødvendig kompetanse samtidig som inntektene faller, og vi må kutte kostnader. Være en attraktiv arena for eksterne bidragsytere, spaltister, samfunnsdepartementer, men aller viktigst, skape en intern kultur for nyskapning og innovasjon. Vi kan ikke kun putte oss ut av denne krisen. Vi må utnytte de enorme mulighetene som ligger i digital kommunikasjon. Summen av dette er krevende for alle parter, ansatte, tillitsvalgte og ledere. Vi står i en klassisk omstillingssituasjon. Og vi på den ene siden må nedbemanne, og på den andre siden satse. Det stilles store krav til utvikling og kompetanseheving, og det ikke til å stikke under en stol at vi ofte føler ubehaget i situasjonen. Samtidig vet vi at hvis Aftenposten og journalistikken skal videreføres i nye 150 år, så må vi tilpasse oss og gripe nye muligheter. Det vanskelig å spå om fremtiden, men det lov å prøve. En avis som Aftenposten, med ambisjonen om å være en ledende arena for de viktige samfunnsdebattene, må også i fremtiden være organisert med en kraftfull stab av fast ansatte. Vi vil samtidig se et langt mer dynamisk arbeidsmarked,
hvor enkeltmedarbeidere og grupper nyttiggjør seg ny teknologi og skaper bedrifter til du tjenester høy kvalitet. Vi ser allerede konturen av dette innenfor innholdsproduksjon, salgsmiljøet og ikke minst teknologi. Jeg tror en avis som Aftenposten vil jobbe med de beste av disse miljøene. Så sa jeg at de brukte mindre midlertidig arbeidskraft enn før. Det er slik at det enkleste å kutte er vikarbruken når inntektene faller. Jeg er ikke overbevist om at det kun er til det gode. Det er de yngste som er vikarer og terskelen for i det hele tatt å få jobberfaring i denne bransjen har åpenbart blitt høyere. Taperen når vikarmidlene kuttes er først og fremst unge som ikke slipper til, men også bedriftene som får færre rundt kantinebordet som har vokst opp utelukkende i den digitale verden. Avslutningsvis. Digitaliseringen endrer livene våre, arbeidsoppgavene, arbeidsplassene våre, på en måte som vi så vidt kan se konturene av. Vi vil i årene som kommer se mange tilpasninger fra både arbeidsgiver og arbeidstakersiden. Og vi må sammen finne ut av hvordan behovene til begge parter møtes også fremover. Det blir garantert skrevet. Takk.